Mandag er det klart for det mange vil kalle høstens vakreste eventyr. Da starter Barna Bra-festivalen i Haugesund. Det er jo ikke et eventyr, det er virkeligheten. Og at vi får tatt ungene med, altså hundrevis av unger i byen vår nå, med på en sånn opplevelse. Det er vi veldig, veldig glad for, og ikke minst 160 ungdommer som ledere. Det er eventyrlig. I fjor ble festivalen relativt amputert på grunn av korona. I år er det imidlertid festival som normalt. Det er klart at det er deilig, og det beste med det er vi taklet det greit i fjor, vi er med å organisere oss i kohorter og styre på, men det at vi har på en måte kommet oss videre gjennom en tøff tid, og få lov til å se den livsgleden, det blir jo helt fantastisk i denne høstferien. Vi skal få oppleve dette sammen. Så det, hvor deilig har vi en skala? Så er den topp. Det blir jo topp på den skalaen. Det blir terningkast 6 eller 10 eller noe sånt. Hele 35 forskjellige aktiviteter samler 600 barn og unge. Den tradisjonsrike festivalen tar i neste uke hele byen i bruk. Og på fredag avsluttes det hele med en egen lekedag på Rådhusplassen. På fredagen så samler vi sammen med TV-aksjonen. Altså da blir det 600 barn og ungdom på plassen hvor vi skal leke for livet. Så det er liksom noe av rammene rundt hele Barna Bra-festivalen. Kreativ utfoldelse er allerede en stor del av Barna Bra-festivalen. Da er det naturlig med en egen kunstworkshop under festivalen. Barn, de har litt andre perspektiver og andre blikk enn vi voksne. Og de kan se og oppleve kunsten på sin måte. Kunsten er jo et annet språk som henvender seg til det kreative, til oss på alle mulige måter. Så jeg tror at det kan være en fin måte å nå inn til barn. Det språket som på en måte er ordløst. Vi jobber med et tema som jeg tror at barn også har vært borti. Å ha rytme i livet. Å kunne oppleve at den rytmen kanskje begynner å komme litt i utakt. At det skjer ting som en ikke skulle ønske skulle skje, og at det òg kan komme nytt håp. Så vi skal bruke god tid på dette temaet, som jeg tror er veldig aktuelt, og jeg tror at det vil styrke dem i å mestre livet.